Dagens E6 fra Narvik til Bjerkvik svingete og har dårlig standard. For å møte denne utfordringen vil Statens Vegvesen bygge en 1533 meter lang bru, Hålogalandsbrua. På Narvik-siden skal det bygges 1,4 kilometer ny vei, og for å lede veien ut på brua skal det også lages en kort tunnel, Ornestunnel på 270 meter. Hålogalandsbrua krysser Rombafjorden og har en totallengde på 1533 meter, Norges nest lengste hengebru. Over Øyjord skal det bygges 3,5 kilometer ny vei fram til eksisterende E6. For å komme gjennom Storlikollen bygger vi en tunnel på 330 meter. På Stormyra lages det et nytt veikryss og knytter en ny E6 sammen med eksisterende vei. Rassikringstunnelen mellom Trældal og Leirvik blir 1,1 kilometer lang og fjerner en strekning som i dag er utsatt for steinsprang og skred. På strekningen er det flere steder med rasfare og nedsatt fartgrense. I tillegg er deler av strekningen sterkt ulykkesbelastet. I tillegg til å lede trafikken utenfor en rasutsatt og ulykkesbelastet strekning, vil gjøre E6 nord for Narvik 18 kilometer kortere. For trafikantene betyr dette redusert kjøreavstand mellom Narvik og Bjerkvik, og 15-20 minutter kortere kjøretid. Avstand og kjøretid mellom Narvik og Harstad-Narvik lufthavn Evenes reduseres tilsvarende. Vi starter å bygge ny E6 ved Ornes like nord for Narvik sentrum. Veien vil ha en kjørefeltbredde på 3,5 meter, og fartsgrensen blir 80 km i timen. Veien går ned for jernbanen, og for å komme fram til bruhodet på Karistranda skal vi lage en 270 meter lang tunnel, Ornestunnel. Det blir gang- og sykkelvei langs denne veistrekningen, også gjennom tunnelen. Fra Karistranda bygges Hålogalandsbrua over utløpet av Rombakfjorden til Øyo i Narvik kommune. Det blir sammenhengende gang-sykkelvei over Hålogalandsbrua fra Narvik til Øyjord. Veien over brua vil ha en kjørefeltbredde på 3,5 meter og 1 meter bredt midtfelt. Brua får en samlet bredde på 13,8 meter, inkludert en gang- og sykkelvei med 3 meters bredde. Hålogalandsbrua konstrueres som en hengebru, med et hovedspenn på 1145 meter og totallengde på 1533 meter, blir det den nest lengste hengebrua i Norge. Med to tårn på 179 og 173 meter blir brua et godt synlig landemerke i terrenget. Fartsgrensen vil være 80 km i timen. Gående og syklende får en trygg gang- og sykkelvei over brua, som er adskilt fra resten av trafikken. Gang- og sykkelveien knytter seg til det lokale veinettet på Øyjord. På Øyjord skal det bygges 3,5 kilometer ny vei. Betalingspunkt for bompenger vil være plassert rett sør for avkjørselen til Øyjord. På Øyjord lages et veikryss, slik at de som ønsker det kan kjøre av fra E6 og inn på lokalt veinett. Høyeste fjellskjæringen på strekningen blir like sør for Storlikolltunnel. Her vil fjellskjæringen bli opp til 16 meter høy. Gjennom Storlikollen bygger vi den 330 meter lange Storlikolltunnel til Stormyra.
Stormyra knyttes ny E6 sammen med eksisterende vei. Hele prosjektet har en beregnet kostnad på 2,89 milliarder 2012-kroner og skal finansieres ved en kombinasjon av statlige midler og bompenger. 70% dekkes av statlige midler, mens resten dekkes av bompenger. Det vil ta 4 år å bygge ny bru med veier og tunneler. Og overalt etter planen åpnes det nye strekninger for trafikk I løpet av 2017. Rassikringstunnelen I Trældal blir ferdig tidligere og åpner for trafikk I 2014.